Yes, folkens! Velkommen til gars! Nei, det, som dere kanskje allerede har fått med dere, så blir ikke dette noe feriekoloni akkurat. Men det blir mer likt en arbeidsleir. Litt sånn. Men jeg lover, jeg skal ikke kjøre helt Nordkorea. Det skal jeg prøve på. Truls, du ser ut som en kar som er glad til mat. Derfor så tenker jeg at du skal få æren av å lage risengrynsgrøt. Og Sage, du ser ut som en skikkelig kraftkar. Og du er jo til og med håndmodell. Så tenker jeg det å hugge ved, det er en perfekt oppgave til deg. Og ja, Marielle og Trond. Dere ser ut som å komme fra et møblert hjem, så jeg tenker dere skal få lov til å vaske, rundvaske hytta. Og så er det sånn at vi trenger underholdning til et eller annet som dukker opp senere. Og da tenker jeg da at Beatrice og Mari, dere skal få lov til å lage en rap eller sang, eller et dikt, om det å ha mot til å si nei. Nei til alkohol, for det er jo tross alt derfor vi er. Så nå tror jeg vi bare skal gå i gang, fordi at den grøten den koket seg kjørt, Truls. Så ja, greit. Kjup, kjup, som man sa kjæringen av vatt andre fag. Er det noe sånn handsker til hogging? Jeg tror det er ute i garasjen, så Tom, du vet at jeg ikke kan stå bøyd sånn og vaske. Det har kollapsen min. Kan ikke du gjøre det for meg? Jeg har sånn litt glass. Tusen takk. Du er så snill, Tom. Jeg elsker deg, ja. Jeg går og legger meg litt nedpå, jeg da. Skal vi se om jeg finner de vaskebøttene, ja. Du, økse her. Ja. Ja, hvis du skal høre ved, så kan ikke den bare være på utsida. Ja, hallo, vet du hva? Nå har jeg stått inne og laget mat, og du skulle høre ved. Det er jævlig kaldt. Kan du bare slå av musikken? Kan du bare vente litt? Ja, kan du vente litt? Slå av musikken. Kan du vente hukka har kommet? Slå av musikken. Slå av musikken nå. Ja, jeg skal gjøre det nå. Et forslag. Ja, jeg skal gjøre det nå. Hør på meg. Ja, kan du vente litt? Ja, vent da, jeg skal se om det. Jævlig kjipt å komme midt under hukket, liksom. Jeg tar og høgg ved, så går du inn og lager mat. For det her funker jo ikke. Det er jævlig kaldt inne i hytta nå. Vi trenger ved, og du har ikke gjort noen ting. Se her. Sånn her skal du gjøre. Kan være litt forsiktig da. Nærme. Den maten, er den mat? Fordi at Trym merket at det rumlet innom i markedet, så han er så sulten. Jeg fikk vite at vi skulle få mat på produksjonen. Ja, sulten, ja, men har dere sånn ruller her? Ja, vi må ha mat nå. Ja, ganske nå, egentlig. Vil vi gitte? Altså, det tar jo ikke over 40 minutter å lage grøt. Vil vi gitte? Ja. Har vi rulle? Nei, det har vi ikke. Men ja, det, altså, Truls, det her er utrolig. Altså, det er noe må, ja. Det er dårlig. Altså, jeg forventer at maten i hvert fall er ferdig om 10 minutter. Jeg er dritsulten. Folk har jo ikke spist. Ja, vi har ikke spist den i hvert fall, og vi hadde beregnet det, at det skulle være mat. Ja. Det er ikke så jævla vanskelig å lage jævla grøt, det da.